Ja, der var vi da. Torsdag kveld igjen. Fantastisk flott ettermiddag I Oslo. Etter at det regnet bøtta ned, og det regnet mer enn I Bergen her, så har I hvert fall sola skint I dag, så det var jo fantastisk. Så velkommen hit, 14 dager siden sist. Forrige torsdag så holdt jeg kurs for godt og vel 20 folk. Reiseglade pensjonister som hadde behov for å gjøre et eller annet I disse tider og møtes på god avstand. Men det var veldig trivelig, og så det jo litt morsomt med så mye folk, for da jo alltid en eller annen som ferdig med hele halve alle ostene lenge før jeg kom til nummer 2 eller 3. Så sånn blir det jo bare når det nok folk. Så fra et sånn ostekurs virkelig læreperspektiv så det litt mange. Sånn sett på normale kurs så vi færre. Så det det. I dag så har jeg sagt at vi skal smake camembert. Det en fransk ost. Kan jo være sånn sett fra hvor som helst I verden. Fordi at camembert ikke noe sånn beskyttet navn, men der I en avtale fra en god stund siden, som hva heter det? Stresa-avtalen? Nei, var det? Liksom Stresa? Ja, noe I den du husker ikke akkurat hva det var, som sagt. Det lov å bruke ordet camembert. Forutsetninger to, eller det to hovedforutsetninger I hvert fall, at osten på en måte lignet I hvert fall. At det en hvit muggost, den rund, og sånn rimelig normal størrelse I forhold til camembert, samt at man skal sette på hvilke land den kommer fra. Så I hvert fall tiende da, setter alltid norsk camembert på sine camembert-oster. Så de oppfyller I hvert fall det løftet, for å si det sånn, det skal de ha. Så ikke mange andre som gjør det her I landet. Så, men og de to ostene vi har I dag, det har vi her. Først en camembert kjøpt på Rema. Standard, ja, industriell, tror det, pasteurisert melk. Den andre en, en gasjost. Dere ser at kanskje det står fermier der nede der. En camembert de Normandie. Og det jo det som da skal til for at han kan ha dette lille merket der som heter AOP eller PDO eller beskyttet opprinnelsesbetegnelse I Norge. Det det akkurat det merket betyr. Den økologisk. Den heter Camembert du Chansecré, som en gar I en landsby ved samme navn. Så skal vi komme litt tilbake til det. Den her av råmelk, begge av kumelk. Den her vet jeg liksom ikke helt hva melk inneholder. Den her garantert melk fra Normand, kyr på egen gård. Sånn det. Så det og så jo litt sånn spennende fordi at selv om den her kjøpt på Rema og produsert for Rema av et selskap som heter Guillon eller Guillon som ligger I Normandie og disse to her hvis det det samme firma ikke noen flere som heter det så ligger det bare en halvtimes 25 minutter kjøretur fra hverandre så det noe litt snorig, litt pussig, litt morsomt. For å si det sånn, det som forundrer meg litt at Rema sier at den produsert I Frankrike av Guillaume, og hvis det det samme selskapet, at det ikke et eller annet som heter I en helt annen plass, så forundrer det meg at de ikke skriver at den produsert i Normandie, da, for det den jo. Så sånn, jeg har forsket litt på det, og faktisk dette selskapet her, sånn ser den ut innvendig, 250 gram, det standard for en
For en camembert. Pakket i papir den her da, liksom sånn. Ja, så ikke så gæren ut, men dere ser at den er ekstrem kvit og på en måte veldig sånn sånn fin uten noe sånn feil og mangler og liksom sånn. Nå skal vi se på den her, den er pakket litt annerledes. Annet papir, litt mer sånn plastikkaktig. Dere ser, her er det en helt annen skorpe. Selv om den også for så vidt er kvit nok, men den er mye mer spetta, som er typisk for en ost av rå melk. Sånn. Den der har ganske fin duft. Den der har ikke noe duft. Hvis det skal være raus, så kan jeg si at den dufter av skogsbunn eller litt sopp. Så det er liksom det. Men så bare for å ta disse to ostene da. Som sagt, den som var fra Rema, ja, pasteurisert kumelk, av dette firma som heter Gillon, ligger i Normandie i en by som heter Saint-Hilaire-de-Brioux. Som ligger midt inni der. Så, og som jeg sa, bare 25 minutter biltur fra de som, altså, Champs-Secré. Ja. Og de, altså, nå jeg har vært inn på nettsiden, det er det som gjør meg litt sånn forundret, for de lager så mye fantastisk ost, og de, altså, det er jo et meieri, det her, det er ikke et gårdsmeieri, de får melk fra bønder som ligger sånn inntil 4 mil unda, eller fra gardsbruk som ligger inntil 4 mil unda. Og de kjemper jo på en måte for Camembert de Normandie, altså den ekte Camembert av rå melk, og de har mange varianter, og jeg ser at de har en annen variant, uten at jeg har sett bakpå hvem som produserer det, men der er en Camembert de Normandie i butikkene i Norge som heter Marie Arel. Det er jo hun som på en måte fant opp i hvert fall Camembert som vi kjenner i dag. Og det kom av det fra det, det meieriet her da. Så på hjemmesiden var det jo veldig sånn oppesen da, i forhold til å kjempe for den ordentlige Camembert, Camembert Véritable. Så den ekte Camembert. Og da vet ikke jeg hvor den osten til Rema kom inn. Det kan jo være at det er en fin tilleggsproduksjon der grei og industriell, der de kan bruke annen melk enn det som kommer fra disse garene rundt. For eksempel fra andre kuraser, fra andre plasser i Frankrike. Rett og slett bare en sånn marginalproduksjon som det er fint å ha. Gi litt ekstra inntekt, litt ekstra volym, litt ekstra arbeid. Det er jo en som driver industri er jo på ingen måte fremmed for det. Så i hvert fall de som har produsert den da, produserer gjennomgående god ost. Så får vi se på at det her er. Den andre som vi snakket om kommer da fra et ysteri som heter Champs-Secré. Altså, hva betyr det da? Det betyr altså hemmelig mark. Jeg leste en bok en gang, det var ikke så veldig tjokk, men den var fransk og hette Chandonneur, altså ærens mark på norsk da. Og det her er da den hemmelige marka, for å si det hemmelige, engere hemmelige jordet, og landsbyen heter også det da, så legger jeg da midt inn i Normandie der. De har kun normandkyr, som er da den stedegne rasen, de har 90 kyr, den går på 120 hektar, det er 1200 mål, så det er ikke noe liten gard. Sånn, i hvert fall ikke i norsk sammenheng, du er jo veldig stor, og det er jo ikke slik at kyrne går ut og beiter
hele tiden der, og de må jo lage, de må lage høy for vinterfôringa, og de dyrker korn som de har som tilleggsfôr da, i stedet for kraftfôr, for eksempel, eller som da et slags naturlig eget kraftfôr. Så de er selvforsynte slik sett. På sjanse kve så går dyra ute i minimum 9 måneder i året. På den remausen, der går de ut i minimum 6 måneder i året. Og så er det jo sann med disse her AOP-ostene, da, altså de med beskyttet opprinnelsesbetegnelse, at der er det liksom sånn krav til hvor lenge de skal gå ute, det er krav til hva slags fôr de skal ha, hva slags tilleggsfôr de skal ha, det er krav til hvor mye areal de skal ha per ku. Det er ikke sånn at du bare kan stappe alt du har ut på et begrenset område. Der er krav til alt det der. Så er de vel begge innenfor. Om de er innenfor i forhold til den osten, det kan jo være at melken kommer en helt annen plass fra, og at det er derfor de pasteuriserer den for å ha kontroll. Så sånn er det. Camembert har jo en historie, og det er jo likhet sammen med brie, er det jo en hvit muggost. Og så nevnte jeg Marie Arel, og hun er vel den som har fått ære for å ha funnet opp Camembert. Men man har solgt Camembert på markedet i Normandie lenge før det. Og lenge før det, når var det da? Fordi at historien går jo på at det kom en munk vandrende vestover sånn på 1790-tallet. Og det er jo med den franske revolusjonen. Og vi vet hva som skjedde med klostra og sånn i den franske revolusjonen. Skal ikke jeg si at det da det ble skille mellom stat og kirke, altså den franske sekulære altså staten, som er veldig aktuelt akkurat i disse dager også. Så det er noe så, men mange kloster ble stengt ned og sånn på den tida, mange munker var på flukt, så også en da som kom fra Paris-området og trakk vestover mot Normandie, var tatt imot på garn til Marie Arel, hadde med seg oppskrift under armen, og det på en ost som da hun begynte å yste, og der har vi altså da Camembert. Hun gjemte da bunken i kjelleren, eller hvor det var, og gjemte oppskriften, og begynte å yste den. Når det er sagt, så er det altså å kalle den Camembert. Så hun var vel fra Camembert da. Camembert er en by i Normandie for øvrig. Hun har fått en statue, eller statue som jeg sier, så ler hele familien av meg. En statue, og så er det jo selvsagt omstritt om det her er reelt eller ikke. Sånn er det jo alltid. Men når de har solgt en ost som heter Camembert tidligere på markedet i Frankrike, eller Normandie, altså før 1790 og den tid, så var nok det mer en rødkittost. Det kan jo være mange grunner til det. Normandie er jo kjent for sin rødkittost, både Livarot og Pont-l'Évêque, for eksempel. Ja. Så, og det var jo på en måte litt sånn kraftige oster, fattigmanns kjøtt gikk de som, så det er klart det var et marked for de to osterne der. Det er liksom sånn, ja. Skal vi se litt her da, gjøre litt sand og smake litt. Da har jeg nok tenkt å smake på den pasteuriserte først, for den er per definisjon mildest. Så liksom sånn, nå er det jo sånn at det blir produsert både da, Camembert av råmelk, i underkant av 6000 tonn i 2018, hvis ikke jeg tar helt feil, av da gårdsmeieri, det er vel 10 produsenter da, av AOP Camembert, 2 gårdsmeieri, 1 har vi her, resten er sånn sett meieri, ala dine GIO, da, som har produsert den andre osten også. Og så blir det jo produsert vanvittige mengder med pasteurisert Camembert da. Så det blåser jo på en måte den ekte av banen, sånn sett. Ja, så skal vi ta kort om, det var jo en diskusjon her om at industrien ønsket at pasteurisert Camembert også skulle få AOP, altså beskyttet opprinnelsesbetegnelse.
pasteurisert melk fra, hvis industrien fikk bestemme, fra hvor som helst i Frankrike. Who cares? Altså, då det som i dag heter Fabriqué en Normandie, altså de tar melk inn til Normandie, produserer den der og sender den ut igjen som en camembert. Og då kan man jo spørre, hva er da vitsen med å ha beskyttet opprinnelsesbetegnelse? Da burde det vært en IGP, altså beskyttet geografisk opprinnelse, for at der kunne du ha tatt melka inn til Normandie og produsert osten der og sendt den ut av det. Skjer mange plasser. Bare hva du legger inn i kriterier for den beskyttelsesordningen. Men når du har beskyttet opprinnelsesbetegnelse, da skal det være fra et gitt område. Så for å si det sånn, vi har bare to produkter som har beskyttet opprinnelsesbetegnelse i Norge. Det potet fra Norge som gulløye, og så det ringriksertet, hvis det ikke heter helt. Men der veldig spesifikke, veldig spesifikke på ringriksertet, litt romsligere på gulløye, skal være produsert nå for polarsirkelen. Så når det gjelder camembert, så det på en måte innenfor spesifikke kommuner i Normandie, hvor man kan produsere det. Og så mye melk skal være normal. Det trenger ikke å være 100%, for den osten der det. Her ikke det spesifisert, så her trenger ikke å være noe som helst. Og så ville jo industrien gjerne det, og så fikk de lov til det, og så ble det nedstemt. Så nå kommer vi til å få en situasjon der vi fremdeles har Camembert de Normandie, sånn som vi har den av råmelk, og så vil den osten som heter Fabriqué en Normandie, den vil forsvinne. Så da får vi på sett og vis den ekte, og så får vi alt annet som da Camembert, rett og slett. Så uten for så vidt regler. Kan du godt si, men det må nok være en kvitt med ost, altså Anna vil jo være tull og skulle lage noe helt annet og kalle den det. Så, men skal vi smake, se litt på det her, og litt fast er den jo, sånn, som sagt, det var ikke mye duft av den. Ja, litt sånn melkeduft når det kommer. Utanpå det veldig sopp, og det jo naturlig, det jo kvitt mugg, altså det jo muggsopp her, så det. Ja. Så det kjenner du veldig klart. Å få det her til på der, ja. Ja, jeg ser på feil kamera her. Sånn, ganske sånn fast i kjernen der. Litt sånn hull, typisk. Altså, konsistensen på osten er jo veldig camembert, så det er jo ikke, og det skulle jo bare mangle. Så litt sånn mjuk ut i kanten der, liksom, ja. Så jeg vet ikke om det står noe, her står det best før 12.10, det var feil, det. Her står vel ikke noe, står det her, liksom. Står det ikke holdbarhetsdata, jo, her står det innenfor lokket, 22.11, står det, så jeg er ikke så opptatt av det. Det står ikke lottnummer så vart jeg forstår. Sånn, ja. Det her er jo den type camembert de fleste av oss spiser. Inklusiv for Frankrike. Hvis dere hører en bitch nå, så det utenfor. Ja, altså, det er jo ikke noe galt med det her, men det smaker jo ingenting. Det det jeg synes det litt sånn. Og da er det jo hverken godt eller vondt, for å si det sånn. Det nøytralt. Det litt salt. Og så det melk. Og det jo for så vidt positivt da. Så. Ja, nei. Ja, ok. Du kan bruke en polarøy. Det skal ha smaken. Så jeg bruker av og til sånn til, ikke til skrekk og advarsel, men bare for å vise forskjeller da på en pasteurisert ost
og en ost av rå melk. Så det. Det her er jo en type ost som du godt kan drikke rødvin til hvis du skal ha vin. Det fungerer godt. I Normandie kan man, altså det et epledistrikt som lager mye sider eller kalvados, så det kan du også bruke, begge deler. Går fint. Og du kan bruke champagne hvis du vil dra deg litt nordøst av det. Jeg drikker en lett og fruktig vin, den fra Burgund. Det temmelig standard, ikke noe sånn avansert. Så den her, den virker litt mer moden. Jeg har mer, du skjønner, ja, her er det litt. Sånn, det er jo noe med camembert og bry og ammoniak eller salmiakduft, og det må dere kjenne etter når dere i butikken. För att det har med modning att göra och det är inte alltså den ammoniaken vill ta liv av dig på ingen måte. Det är bara de samma bakterierna som modnar osten, men hvis de får fortsätta över toppen så går de över i ammoniak. Så smakar inte gott, luktar inte gott, men farlig är det så vitt jag vet. Så sånn. Den här är ju mycket mer modna. Har jag bit lite kärne in i här, så det är ju flott. Så mycket mer duft. Syrlig, lite fjös. Det syns det är fint. Det är inte alla som likar det. Fy søren, det var godt det. Nå manglet jeg litt kjeks her. Nå skulle jeg gjerne hatt litt kjeks. For The Fine Cheese Company, med litt sånn frukt i seg, det hadde gjort seg. Du har jo salt det her også. Ja, nei. Og så kremete, og så fin, og så moden. Ikke overmoden, slett ikke. Strammer seg bitteliten grann tilbake her, det er fint, altså den svir ikke, da er den overmoden. Det strammer seg bare bitteliten grann, fantastisk godt, det var rikt. Så må bare ut av den kniven her, sånn. Der er jo visse krav til produksjon, og det gjelder begge, for så vidt begge ostene, ja kanskje ikke den, jeg vet ikke, men jeg vil tro det gjør det. Og det har med at når de har osten i ystekaret, eller ostemassa, ystekaret skal det over i formen, så må de bruke noe som heter, eller moulé à la louche, som er rett og slett en ause, og den ausa skal ha en diameter som er like stor som forma. Og den ostemassa blir ikke kuttet opp mye, ganske lite, og så tar man sånn opp, og så over. Og så er det 4 ganger 4 øse opp i formen, og så skal osten stå en stund og rende litt av seg og trekke seg litt sammen, og så skal man fylle på med en femte. Det er på en måte kravet i forhold til at hvis det er en AOP-ost, liksom sånn, jeg må ha litt til det. Det var godt. Jeg synes ost er fantastisk. Det er så herlig. Den osten her har jeg den Dijon Secret har jeg kjøpt på Galopin. Ellers så finnes det masse ordentlige fine oster fra Normandie, som er Camembert de Normandie av råmelk. Mons og andre, altså jeg nevnte de som har laget den andre her, altså Maria Rell, som er et merke på samme firma. Så det er godt mulig å få tak i ordentlig Camembert. Så det er ikke så vanskelig. Hvis du har en litt sånn, hvis du har en ostespesial, så får du jo selvsagt, hvis du har en litt god
et godt supermarked, så vil sannsynligvis de også ha det. Sånn er nå det. Ja, så det var vel det jeg hadde tenkt å prate om I dag, om Camembert da, fra Normandie, altså. Har jo litt sånn norske aner det, uten at det har noen innvirkning på osten. Virker ikke som det at det har vært noen sånn spesiell utveksling der, på den fronten, kanskje på en del andre områder, men ikke akkurat det. Og de har jo mange andre oster I Normandie, altså Livarot har vi nevnt, og Pont-Levesque har vi nevnt, og de har en annen kvitmugost som vel heter Neufchâtel, som da også kommer I sånn fin hjerteform. Jeg kan jo ikke vente meg til valentindagen I februar. Sånn er det. Så tilbake neste torsdag, kan ikke akkurat huske at det noe annet som skal skje, normalt så skal det ikke noe annet som skal skje, så det bare hvis de får sånne kurser som vi hadde forrige, og hvis det en eller annen happening, så det jo det, men neste torsdag tilbake, da skal jeg tilbake til Norge, jeg skal til Bergen, jeg skal til Jørn og Rutt, så jeg skal smake Fana-ost, jeg skal smake en ungen, og jeg skal smake en vellagret en. Så kan vi nå se da om hva som forskjeller på de to. Det planen for neste torsdag, så bare liksom sånn heng inn der, så de sier, så jeg tilbake. Så, men for I dag, takk for nå, kos dere. Husk nå da, de nye reglene for koronaen, og hold avstand. Vask hendene, hold avstand, hva det tredje da, liksom sånn, hos deg, og vær hjemme hvis du syk, og kan du ha hjemmekontor, sånn som meg. Det har jeg hatt nå snart I 3 år, så gjør noe sånn. Ha det da, og bruk munnbind. Jeg har brukt, hvor jeg begynner I dag å handle ost, jeg bruker munnbind. Det var innom guttaugen, innom mathaugen, jeg brukte munnbind. Det går så fint så, sånn, brillene dogga, så en linse og foretrekke. Så sånn det. Men, ok, takk for I dag, velmøtt neste torsdag. Ha det så godt!